How are your Norwegian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mann og en kvinne snakker. Når starter intervjuet? Hvordan går jobbsøkingen? Bra. Faktisk har jeg et intervju I morgen. Å, virkelig? Har du lyst til å ta en kaffe etter det? Ja, klart. Men intervjuet starter 7, så det blir ganske sent. Og hva med før intervjuet? Høres bra ut. La oss møtes klokka 4, da. Når starter intervjuet? En mann og en kvinne snakker. Når starter intervjuet? Hvordan går jobbsøkingen? Bra. Faktisk har jeg et intervju I morgen. Å, virkelig? Har du lyst til å ta en kaffe etter det? Ja, klart. Men intervjuet starter 7, så det blir ganske sent. Og hva med før intervjuet? Høres bra ut. La oss møtes klokka 4, da. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.